Dette er et stykke norsk fjellandskap, og som dere kanskje vet, er 3/4 av landet vårt nettopp slikt terreng. Men det dere kanskje ikke vet, er at midt ute i dette terrenget, oppe ved Høvringen, ligger en skole. Den norske fjellskolen. Hit opp drar hvert år klasse etter klasse med skolebarn for å lære fjellet å kjenne. I dag skal vi være med og lære hvordan vi må bære oss at på en skitur innover vinterkledde fjellvidder. Turen begynner med forberedelsene, og forberedelsen begynner med skiene. Har du skia dine i orden nå, da? Ja, jeg tror det. Få se litt på det. Ja. Det er en vanlig turski, det. Med halvveiskanter. Mm. Og det er bra. I fjellet. Stålkantene de går trått når det er kaldt. Når du skal omtrent passe ski til det, tenker jeg. De sier at skia skal være omtrent 25%, altså en kvart lengre enn du er. Da er det riktig lengde på de. Og det her er bra turbinding. De her rottefellabindingene, de da må du være god til å gå på ski hvis du skal bruke deg i fjellet. Og ha støvler som passer til det. Og slalomski og hoppski, det er ubrukelig på fjellet. Når du går på tur, så må du ha med deg litt reserveutstyr for skiene. En ekstra slik er bra å ha med seg i sekken. Og gjerne slike skruer som du ser her. De kan løsne, og da er det godt å ha med seg en ekstra skrue der og ekstra skrue her. Stavene dine, da får se litt på de. De stavene dine er litt for korte til at de er gode å gå med. Vi sier gjerne at stavene skal rekke akkurat opp i armkroken når du står slik. Og du skal sette deg at trinsen er i orden før du starter. Her har vi, jeg ser det som du har lappet med kobbertråd. Og det er veldig bra at du gjør slik på tur, slik kobbertråd er bra å ha med seg. Men når du kommer hjem, så skal du få tak i å reparere den der. Men det er jo ikke bare skiutstyret som skal være i orden før du drar på en tur. Nei, klærne og utstyret skal også være i orden. Lovte jeg det? Ja! Ja, har jeg lovt dere det, så får jeg vel holde det. Men først så vil jeg se over utstyret dere har på dere. Så still nå på en linje bortover her. Det beste fottøy kan ha på en fjelltur, det er jo beksømstøvlene, turstøvlen. Og vanlig turstøvel som sitter godt over vristen og som har god bevegelse framover. Og så må du da stelle med disse her støvlene dine. Pusse de og gjerne når at de trenger litt fett, smøre de. De her langrennstøvlene for spesial langrenn, de egner seg ikke så veldig godt på fjellet fordi at de er kalde. Så lisser, støvlelisser og slikt, og remmer, det må du passe på å ordne opp med. Snøre godt igjen, så ikke kommer snø ned i støvlene når du går på tur. Da se litt på hvordan det er med det her bortover her. Hei du, vi har visst glemt noe du. Se der.
Men klesdrakta er noe mer enn akkurat bare støvlene. Hvordan vi skal kle oss slik nå for denne fjellturen vår? La oss begynne med toppen og gå ned til tåa. På hodet der må vi ha en ordentlig god varm lue. Ikke slik som med deg bare en ørevarmer. Og enda verre med deg der du står barhodet. En god lue, slik topplue som det her er bra. Men hvis vi har en slik ullue, da må vi huske på å ha anorakette, eller vindhette. Og i halsen, der må vi ha et godt, varmt skjerf, slik som du har. Og nå blir det alvorligere, for nå går vi nedover kroppen. Og innerst inne på kroppen, der bør vi ha ei ulltrøye, eller helsetrøye. For det er ull, og ull det varmer selv om det blir vått. Og helsetrøya, i den er det mye luft, og det gjelder å kle seg med mye luft når man skal på en fjelltur. Og utenfor denne helsetrøya, eller ulltrøya, der tar vi ei skjorte, gjerne av ullstoff den også. Du har visst ullskjorte, tror jeg. Og utenpå der, genser. Og det er bedre å ha to gensere enn en genser. Det er noen som har en veldig tjukk genser, og den går du med hele tida. Men har du en tynn genser og en tjukk genser, da kan du variere. Når du har gått en stund, så får du varmen i kroppen, da tar du av deg den ene genseren. Når du skal hvile, tar du på deg den andre også. Er det noen av dere som har to gensere her, som er så fornuftig? Du har det, selv om du nå har en ørevarmer. Og så må vi da holde vinden ute og varmen inne. Og da må vi ha en god anorakk. Det gjelder at anorakken er lang. Du har en bra fjellanorakk. Den skal være halvt fotsid. Og så bør det være en god hette på den. Du har en bra hette. Og på denne hetta så bør det være en pusekatt, slik som jeg har her. Og du har en pusekatt på hetta di, ja.